stedet selv? Ja, av og til. Hvordan føles den opplevelsen? Da sier man jo litt oppgitt. Jeg har jo, innrømmer det, noen naboer rundt meg som er sånn midt på treet på nivå at jeg har noen katter som ikke nødvendigvis holder seg på min eiendom. Men det er jo så lite man kan gjøre med det. Man kan ikke si til de at, ja, men vet du hva, dette her er vår eiendom, og denne siden av tomten må du holde deg på. Katter er ikke sånn. Men, hvis jeg har naboen din, kunne jeg gjort noe for å forhindre at katten kommer inn til meg og det. Det er sant, fordi de liker godt i bark. De liker bark og grus og ting som de kan grave bæsjen ned i. Det er det de vil. Grave det vekk, så ingen skal vite at her er de verdt. Sånn, så det er jo på en måte potensielt, hvis man er villig til å ta det så langt, til å bruke ting som ikke er så katte bæsjevennlig, kan man si det? For eksempel. Så det må man grave ting, det er så lett å grave i. Men de vil helst grave ned, så det kan man gjøre. Asfalt ikke er fint. Det er ikke så hyggelig. Jeg kjenner en, jeg vil ikke nevne navn. Det er jo for eksempel, jeg vil nesten ha med katten i hagen. Hvordan husker jeg det til den? Det gjør det nok, Anna.